Når vi driver med Flipped Classroom-baserte undervisningsmodeller, så flyttes formidlingen hjem på video eller fra bøker. Men da reiser spørsmålet seg, hva skal vi gjøre når studentene kommer tilbake til skolen? Hvilken aktivitet skal vi gjøre på skolen, i klasserommet eller i skolemiljøet? Det viktigste det er at vi må ha studentaktive læringsformer der studentene deltar aktivt i egen læring. Lærerens rolle den forandres fra å være en foreleser, en formidler, over til mer være en veileder og den personen som får i oppgave å lage gode oppgaver som studentene skal jobbe med. Læreren kan også organisere studentene ut fra de forskjellige evnene de har innenfor et tema, dette gjerne ut fra formative tester som har vært gjennomført før skoleøkten, men etter at hjemmeøkten på video er gjennomført. Her er en modell laget av Roger Markussen. Den synes jeg er veldig god og illustrerer veldig mye aktiviteten i det flippa klasserommet. I midten sitter læreren. Det er bare visuelt på dokumentasjonen, eller så går jo læreren veldig mye rundt i klasserommet og snakker og diskuterer med den enkelte elev. La oss titte litt på denne modellen. Noen elever liker kanskje å jobbe individuelt, det ser du oppe til venstre, mens andre de liker å jobbe i grupper, og det ser du nede i midten. Og gruppebasert undervisning bør vi absolutt oppfordre til i stor grad når vi jobber med det flippa klasserommet. En elev er syk, kanskje den da kan se videoen like godt hjemme og få oppgavene hjemme, hvis den er i stand til det rent fysisk, gjennom LMS-et for eksempel, og da går den ikke glipp av hva som skjer på skolen. Hvis den ikke har fått gjort det hjemme, så ser den da videoene når den kommer tilbake på skolen etter sykdomsperioden. Og så har du disse litt late elevene, de kanskje ikke har sett videoene hjemme, og da blir det ganske meningsløst å holde på med oppgavene hvis man ikke har forkunnskapen. Dette oppdager læreren gjerne ganske fort, gjerne ved de formative testene, eller ved oppgaver, eller ved en diskusjon om dagens videoer. Det falles veldig fort igjennom hvis du ikke har sett videoen. Og etter hvert så blir det veldig pinlig å stå overfor læreren, og du kanskje er en av de få som helt tydelig ikke har sett videoen hjemme. Så da setter man de elevene i et hjørne til å se videoen etterpå, og så får de eventuelt noen av oppgavene å ta med seg hjem som lekse i tillegg til det man har hatt tidligere. Noen elever, har vi kanskje oppdaget på de formative testene, er litt dårligere i dette temaet enn andre. De kan vi samle i egne grupper og tilpasse oppgaver og gi litt mer oppmerksomhet enn kanskje de andre studentene. Her har jeg tatt fram en modell som heter læringspyramiden. Den er omdiskutert, spesielt på disse prosentnivåene. Men for vårt henseende så synes jeg det er interessant. For det er helt klart at den tradisjonelle forelesningen den ser vi ikke har så godt resultat. Ok, dette på video som vi gjør hjemme, det har bedre resultat enn forelesningen. Men det er de deltagende studentaktive læringsmetodene som vi bør prøve å bestreve. Og når vi er på skolen, så bør vi gå på den nedre delen av streken her, på gruppediskusjoner, praktiske øvelser, og dette her med at man lærer bort til andre medstudenter. Hvis vi titter på Blooms taksonomi, samtidig som vi har læringspyramiden oppe i hodet, så kan vi si at de nedre deler av læringspyramiden kan ha likhetstrekk med de øvre delene av Blooms taksonomi. Da tenker jeg spesielt dette med å lære bort til andre. Dette med metakognisjon, dette å lære om hvordan du selv lærer, det er viktig kunnskap å formidle til elevene våre. I Ludvigsen-utvalget Fremtidens skole, rapporten NOU-en fra 2015, så presiseres dette med dybdelæring og metakognisjon som viktige fremtidige kompetanser som elever som uttaksimeres av norsk skole må inneha. Og hvis vi går til det siste nivået på læringspyramiden, undervise andre,
så kan man si at for å undervise andre, så må du anvende, analysere og vurdere den kunnskapen du har for å kunne skape ditt eget uttrykk i forhold til en undervisningsøkt for andre. Det vanskelige for en lærer i det flippa klasserommet, det er å lage gode oppgaver som setter studenten og gjør den så den blir utfordret. Og da er utfordringen å ta tak i de øvre nivåene av Bloom's taksonomi og prøve å stille spørsmål som kan fange opp og lage kunnskap innenfor disse nivåene når man lager spørsmålene. En begrensning for Flip Classroom i verden i dag er ofte at skolene er bygd i forhold til en tradisjonell undervisningstankegang som går helt tilbake til 1400-tallet og universitetenes fremvekst fra Bologna. Disse fire veggene, de kan være ganske begrensende for studentaktive læringsformer. Vi ønsker jo at studentene skal jobbe i gruppe, men hvis alle sitter i gruppe i et klasserom, kan det fort bli veldig bråkete når man skal diskutere og kanskje se videoer om igjen. For læreren er det selvfølgelig veldig ålreit å ha elevene i klasserommet, slik at den kan ha oversikt over hvor de sitter igjen, og lett kan komme til hver enkelt gruppe og elev for å veilede. Men når du kommer jo eldre elevene blir, over tid de blir studenter på universitet- og høyskolenivå, så er det vanligere med større grupper. Og jeg personlig underviser grupper fra 100 til 200 studenter i Flip Classroom. Og da kan du ikke være i et auditorium, for det er et veldig dårlig sted å jobbe sammen i grupper. Så da blir jo balansegangen mellom at jeg skal ha oversikt over hvor studentgruppene sitter hen, samtidig som studentgruppene skal ha gode arbeidsforhold. Og dessverre så er det sånn at mange skoler i dag ikke er bygd opp for å støtte opp om undervisningsmetoden Flipped Classroom.